Nå smeller det straks i Holmenkollen. VM i skiskyting, en av verdens største vinteridretter. Holmenkollen skal koke i 10 dager. Og hele Norge forventer gull. Det er VM på hjemmebane. Det er annerledes enn et VM i utlandet. Det er en mental kombinasjonsidrett som du må takle både press på skytebanen og gå fort på ski. Foran Norge på hjemmebane, det er jo kanskje det største i løpet av karrieren. På hjemmebane blir det jo viktigere enn noen gang å ta ut det lille ekstra. Det jeg har aller mest lyst til, det er at vi tar en medalje på stafetten. Jeg har jo mål om å være i toppform, at jeg skal hjemme kjempe om gull, helt klart. Treffer! Ja! Vi er verdens beste skiskyttenasjon. Norge er en stor makt i skiskytting. I VM 2013 tok de norske utøverne 8 av 11 mulige gull. Vi var overlegne. Men så snudde det brått. VM i fjor ble en nedtur. Bare ett gull, og det svakeste mesterskap siden 2001. Åh, en bombe! Ja, 3 runder, det blir for mye. Vi har fulgt våre største medaljehåp gjennom 7 måneder fram mot VM. Telt må man ha. Det er for å være varme i asfalten da. Dette er min lille baby. I denne episoden får vi vite mer om hvor kompleks idrett skiskyting er. Hvilke detaljer må sitte for at utøverne skal lykkes? Hvor små er marginene mellom seier og tap? Et enormt press venter dem i Holmenkollen. Det er nå det gjelder for våre gullhåp. Dette er min lille baby. Ole Einar Bjørndalen er på plass i Valsenales med sin spesialbygde trailer. Dette er hans nye våpen i kampen for å nå sesongens store mål. VM-medaljer på hjemmebane. Her er vi inne i stua. Her er det litt sittegruppe. Den kan også gjøres om til seng. Og så har vi king-size-bedden. Der sover fysioterapeuten min. Så han trives godt her. Han har til og med stjernehimmel, hvis den vil ha det. Og så har han dobbeltseng her oppe også. Men her skal du være veldig gode venner. For her er det ganske lavt under taket. Men det går an å sove her også. Dette er aller helligste. Dette er fitnessrommet. Dette har dette her da, som er greia. Dette er en stor treningsmølle som vi kan sykle, vi kan løpe, vi kan gå skøyting og vi kan gå klassisk. Det å bygge en sånn type fitness-track som jeg har gjort nå. Lastebil med et stort treningssenter inni. Det er kanskje noe av største motivasjonsfaktoren min. Det er å utvikle ting. Hele tiden ha ideer. Så har vi noe som er ganske avgjørende her når jeg driver og trener alene. Hvis jeg tryner på rulleski, hva skjer da? Da går man rett i veggen. Og hvis du ikke klarer for å stoppe mølla da, så blir det rullende som en pizzadeig baki der. Da blir det ikke så veldig pen. Så da har vi nødstopp, og den er egentlig bare å trykke på her, men det rekker ikke når det blir slått bakover, så da har vi en belte som vi har rundt magen. Så da begynner vi. Ingen annen har vært aktiv skiskytter lengre enn Ole Einar. Han har hatt fast plass på det norske skiskytterlandslaget siden 1992. Stadig utvikling av nye treningsmetoder har vært helt avgjørende for Ole Einars motivasjon til å fortsette. Ideen bak dette her, det er å være fleksibel og mobil. Jeg hadde aldri vært der jeg er i dag uten den der lastebilen. Hadde ikke vært i nærheten. For jeg har hatt, siden jeg begynte virkelig å trene, så har jeg ikke hatt én dårlig treningsdag. Ole Einar var syk og kunne ikke trene i lange perioder tidligere i sommer. Dette er derfor hans første høydeopphold. Han må kjøre egen trening for å bygge seg gradvis opp igjen. Han må ta igjen tapt tid. Ja, takk. Redselen for å bli syk igjen før sesongstart er stor. Han tar derfor alle de forhåndsregler han kan for å unngå smitte. Som å gå sist inn i heisen. Nei, det
er mye, mye folk her, så da prøver å holde seg rundt vinduen og gangen for å ikke bli smittet av folk. Det er alltid mye syke folk. Det var jo drømmen, altså. Det var jo å kose her oppe i sola og kjenne på snøen. Det store spørsmålet for Ole Einar denne sesongen er om dette også er hans siste. Nei, det er siste året dette her. Det er det som er planen, og jeg holder meg til det. Så selv om det blir vanvittig tøft å gjøre det. Det er jo ekstremt. Sånn han har holdt på sikkert siden han var 12 år. Han har aldri gått lei nå, han er 42, og går kanskje inn i sin siste sesong. Det er det vi ikke vet, fordi han er jo helt kokos i høyde sitt, da. Som bare kjører på og sånn. Så det er med sunnet nok motivasjonen hans. Om det blir hans siste sesong eller ikke, er han uansett klar på målsetningen foran VM i Holmenkollen. Det er ikke noe kult å misslykkes i et eget mesterskap. Og det eneste som betyr noe for min del, det er å bare få det beste ut av meg i det mesterskapet. Og gjør det, så da har jeg grunn til å stille til start. Og da går jeg fort og skyter godt. En annen legende, Tora Berger, la opp for 2 år siden, og nå er det helt andre ting som står i fokus hos den tidligere medaljegrossisten. Rydde vekk den arbeidbyggen her, og så få fram skyttematta i stedet for. Det har vært veldig godt å leve en sånn der utprøvingsperiode med mye forskjellig rart. Finne seg selv uten at den er skiskytter, da. Og det er jo ikke så lett bestandig. Jeg vet ikke om jeg har funnet det helt enda selv, men lever jo litt mer normalt liv nå enn det jeg gjorde før. Der, avtrekksfingeren skal dit. I motsetning til Ole Einar, fant ikke Tora lenger tilstrekkelig motivasjon til å fortsette. Så jeg hadde lyst til å bli så god som jeg kunne bli. Og jeg sleit med å finne nye ting som kunne motivere meg for å gjøre den jobben som jeg visste måtte til for å holde toppen. Tora spesial! Ja, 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 ja. Det er jo veldig artig å vinne skirenn, og det er veldig artig å oppleve disse følelsene og alt det rundt det å vinne. Men du lever jo et veldig spesielt liv som toppidrettsutøver, og du må på en måte nedprioritere mye andre ting, da. Etter hvert så begynner du å føle at du har lyst til å leve et mer normalt liv, da. Jeg tror ikke jeg blir noen skiskytter av dette her. Jeg er i hvert fall ikke jeger. Han kan jo ikke håndtere hagle engang. Selv om Tora har lagt opp, gir hun ikke helt slipp på skiskyttingen. Hun har fortsatt oppdrag for Skiskytterforbundet. Mens Tora gleder seg over småbarnsmortilværelsen, er hennes tidligere lagvenninner på høydesamling i alpebyen Forni. Dette her var jo Tora sin gulloppskrift, da. Å strikke på tur. I motsetning til hvis du ser film og serier, så sitter du og kan ikke prate. Når vi strikker, så kan vi faktisk snakke med de andre jentene, eller bare holde i gang litt. Ja. Og så føler man at man gjør noe. At det er produktivt. Det er viktig. Man blir ikke ordentlig kjæringemne før man kan strikke også. Så da lot jeg meg sånn... Ja, egentlig det var lett å overtale meg til å begynne å strikke. Her er jentene som er tatt ut til VM. Vi har ikke sett sola. Det er grusomt. Det er sånn strålende, blank sol. Det perfekte høstvær i Norge. Og vi reiste hit for å finne det fine været. Men trening er jo fint i allsvær. Det må kle seg godt. Og husk å ta med regntøy neste gang. Ja. Det viktigste er å få med seg alt ned i første forsøk. Fordi da slipper man å gå opp trappa en ekstra gang. Få med, ja. Jeg er alltid først ute, da. og så er Synne med alltid sist. Så jeg er så midt i. Jeg klarer alltid å karre meg midt i der. Drømmescenariet hadde vært at vi hadde klart å komme på pallen i stafetten på VM. Og at vi har kanskje en som er med å kjempe om individuell medalje. Målet er
at vi tar en medalje på stafetten, jentestafetten. Konkurransen som venter de norske jentene under stafetten i VM på hjemmebane er beinhard. På startstreken i mars vil hele 22 nasjoner stille til start. 8 nasjoner har en reell medaljesjanse. På samme distanse under VM i fjor gikk jentene inn til en femteplass. Det er derfor ikke tvil om at mye jobb må legges ned hvis medaljer skal være oppnåelig. Nå er jo prestasjonene våre veldig ustabile. Det ser vi jo på skyteprosenten og sånne ting. Vi er et ungt lag. Vi har ikke den rutinen til å prestere jevnt. Så ble det teltet på skytingen? Vi har flere telt, da. Vi regnet ikke når vi begynte her. Vil du ha telt? Ellers kan jeg gå inn og tøytrene, da, for det er nesten ikke greit. Hva sa du? Ellers kan jeg gå inn og tøytrene. Det man kaller primadonna-nøkker. Sånn er det ved Elst, da. Er det en fordel, eller? Av og til. Liksom, da kan jeg dra den der. Å, jeg er så gammel og sliten og trenger litt ekstra pleie og sånn. Jeg kommer fra Oslo og Vest, vet du. Det blir peneste Holmenkollen, så noe telt må man ha. Takk for å være varme i asfalten, da. Ja. Hundrevis av timer med trening ligger foran jentene før de er klar til start i VM. I dag er det skytetrening som står på programmet. Terping, terping og atterterping er oppskriften for at detaljene skal sitte. Ja, du er litt rolig i dag. Ja, så jeg tror bare jeg skal jobbe med å få god avtrekk. Vi får skytte mye kikkert etterpå. Du trenger ikke å skytte for mange skudd, da. Nei, jeg tenker ikke det. Jeg tenker jeg skulle gjøre det kort og effektivt. Ja, gjør det. Ja. Som skiskytter er det en veldig sammensatt idrett, og det handler om å kanskje ta ut det beste på alle de forskjellige delene, da. Og når man er på standplass i treningssesongen, så jobber vi med veldig små ting. Vi jobber kanskje med et avtrekk, at det skal være veldig raskt med fingeren frem til avtrekkeren. Det skal være høyt trykk. Lurer du, ja? Jeg mister alt trykk, ja. Litt lav. Stian er ikke bare Tirils trener. Han er også storebroren hennes. Kan jeg få lov til å se på stillingen din, eller? Gjør det. Jeg prøver å sette venstre opp en bitte litt lenger frem neste gang. Nå legger jeg ned. Vi må bare se om det... Stian har selv vært aktiv skiskytter. Og han vet hvilke detaljer som må sitte for å lykkes på standplass. Det handler veldig mye om rutiner, og det å ha gode rutiner. Og det med gode rutiner handler liksom at du har gjort det så mange ganger at du vet at det fungerer. Ja, men... Glemmer du fingeren? Hvis jeg, du hadde spurt meg når jeg var ute, så hadde jeg sagt at det innebærer liksom den der, at jeg glir inn mot hele pakka, ikke sant? Ja, ok. Du må på en måte finne hva som passer for deg. Ja. Og da går du tilbake til det vi vet fungerer, da. Mm. Vi terper, og ting blir veldig automatisert, da. Men når du kommer i en konkurransesetting, så skal disse små detaljene egentlig bare legges vekk, for det er automatisert. Du skal trene så mye på at disse tingene går på autopilot, da. Treff lav. Hvis jentene skal lykkes på stafetten i Kollen, så er de avhengig av å ha på en måte roa til å gjøre en bra jobb på skytebanen. Klarer de det, så går de fort nok til å ta medalje. Det er sånn alt du har å vinne her. I Valsenales er det skytetrening for Ole Einar. Treningen skal danne grunnlag for det som skjer der det ofte avgjøres. På standplass. Altså, basistrening er kanskje det vi gjør 90% av all skyting. Det vil si at vi er i skytestilling veldig mye i løpet av et år. Og det vi gjør med høy puls er en veldig liten andel. Og derfor er det sånn at du skal illustrere liksom det med, eller den følelsen med høy puls, da. At du sikter relativt kort tid, for man har veldig liten tid når man skyter med høy puls. Det å prestere under press, da skal du holde hodet kaldt og gjøre ting enkelt. Seks. Og være god når ting begynner å koke. Sentrum. Godt. Godt. En skiskytter må kunne mestre psykisk press. Det presset gjør seg aller mest gjeldende på standplass. Utøverne må stenge alt ute og følge sin plan.
Den mest iskalde og treffsikre vinner. Skiskyting er jo en mentalt krevende idrett. I større grad enn kanskje mange idretter så blir skiskyting avgjort der og da. Altså, det er så små marginer mellom suksess og fiasko. Da. Hvis du ikke har det bra på hjemmebane, så funker ikke skiskyting. Det er liksom mye som kommer inn i skyting-biten hvis ikke du har det bra med deg selv. Hvis du er kjempedeppa, da, så har du på en måte ikke trua til at du klarer å skyte eller sånn, fullt hus. Da. Det gjelder å finne den perfekte balansen mellom å skyte raskt uten at det går utover treffsikkerheten. Og det er en sånn balanse som er veldig vanskelig å treffe. For står du der og presser ned alle skuddene og bruker for lang tid, så taper du ofte konkurransen der og da. Siste skyting på en fellesstart, når vi kan være 15 mann som skyter om seieren, så kan noe 2-3 sekunder raskere drill og skytetid gjøre at du får deg 10 meter an, og så gjør at du vinner. Og kom igjen da, Tarjei. Det blir en solid ledelse. Det blir en solid ledelse om du treffer. Kom igjen, gjør det! Ja da, det er praktfullt, og Destiø er i kjempetrøbbel, har bommet 3 ganger. Det er jo en prestasjon uten like å komme inn der med 180 puls, som de aller fleste har, cirka. Og da stå og skyte på en blink som er i liggende 4,5 centimeter i diameter og 11 centimeter i stående, og greie å treffe den blinken, det er jo en utrolig prestasjon. Du ser jo at de fleste pleier jo å gå, i hvert fall det siste stykket, relativt rolig inn. De prøver jo å slappe av litt akkurat det siste stykket inn mot, og særlig da stående. Du går jo ut i 100 og går det du har på alle rundene. Så kommer du jo inn og må begynne å på en måte hyperventilere litt for å roe ned pulsen. Fra jeg har stilt meg opp, så tenker jeg allerede på første blinken. Hvordan siktebildet skal være på den blinken når skuddet går. Midt i første. Midt i. Midt i. Ja. Fire. Oi, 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 oi! Der er Johannes Thingnes Bø! Det er ikke alltid like lett. Av og til er du mer sliten enn andre ganger. Og av og til blåser det mer enn andre ganger. Og ha bra vind her nå. Og ja, nå blåser det skikkelig her. Så har du overblikk på vind. Det er det aller første du begynner å kikke etter. Finne vindvimpler. Og det blåser. Se hvordan han sveier. Og han blåser skikkelig. Han får ikke trekt av. Og han treffer! Ja, det er bra gjort. Men hvor lenge varer det? Han står lenge, og det blåser kolossalt. Nei, det kan ikke gå. Du må ikke skyte nå. Det å holde et skudd 10 sekunder da, mot normalt er 1,5-2,2 sekunder liksom, mellom hvert skudd. Da skal du ha nerver av stål. Han står og står og får rekommet. Men treffer! Ja, det er helt utrolig. Nå blåser det skikkelig også. Og det blåser. Og treffer! Har du sett på maken? Forholdene var så ekstreme at de fleste trodde jo at han ville i hvert fall bomme en gang, kanskje et par ganger. Nå er du nesten i mål, Ole Einar. Treffer du? Ja, ja, han er verdensmester! Han er verdensmester! Ja, jeg tror nesten han er det. Og ta den siste. Poirier er inne. Han står lenge. Han er gæren. Han treffer! Fire fulle hus i dette været! I oppgang! Oi, oi, oi! Og så tar du det norske flagget. Og heiser det. Ja, vi elsker Ole Einar Bjørndalen. Det gjør vi, hele nasjonen. Du er verden for en idrettsmann du er. For at jentene skal styrke kapasiteten i sporet, er en rutinert mann hentet inn. Steinar Mundal har vært landslagstrener i langrenn, og han skal nå forsøke å løfte skiskyttejentene mot VM.
treningsintelligensen er jo noe som man nå henter på, men det kommer jo gradvis når du blir voksen. Det tar noen år før du skjønner liksom hele sammenhengen, og så må du gå på noen smeller innimellom bare for å lære deg, så det er... Nei, bare du, slapp av litt skuldrene, så lar du høyre armen gå litt lenger igjennom. Jeg har jo filosofi om at det er, jeg kaller det å gå på tunge gir. Få litt hjelp nå. Ja, det var helt forferdelig. Nei, vi så det, vi tenkte å snakke. Du går bare skikkelig bra. Altså, når du går uten staven nå, det er bare så jamme, fine syv, altså. Skal du ha noe påfinnet nå? Nei, det går fint enda. Ja. Bare gå fortsatt rolig. Og så legger vi veldig vekt på avslutning og hurtighetstrening, sånn at ikke vi skal tape en pallplass inne på stadion. Det er forbudt. Nei, men du gikk jo klart bedre uten. Ja, jeg gjorde det, ja. Ja, bra, Tiri. Det er bra syv. Bare pass på. Nå lå du innenfor, for nå måtte du på en måte. Det er på innsånd, liksom? Ja, for nå lå du der hele tiden på grunn av at du gjør ting riktig når du ikke går med stavene. Ja, men jeg tror ikke det er krise. Nei. Ingen krise. Men alt der, ja. Hvis det går sånn. Nei, du har ikke gått. Kom igjen! Tiril er kort lunte. Men jeg vet jo hvordan det er nå. Jeg har erfart litt underveis. Der, ja! Kjempebra! Hun har plutselig fått det til, for hun setter fribeinet sitt helt sånn ut, sånn, langt bak. Bare banker den ned tidlig. Akkurat det. Greit? Jeg skal bare ikke spurte din tegn imot bakker der, så jeg vet. Nå skal jeg vise deg mitt favorittreng. Du kan spille. Noen er på hugget med en gang, hvis du sier noe. Noen bare lar det synke inn. Så det er... På vei opp i de italienske Alper møter landslaget en uventet hindring. Ja. Har du snakket med deg, eller? Nei, men nei. Hvis jeg er interessert i å bråke med deg der, altså. Nei, da. Vi har vært her før. Jeg er sørg, men the Italian traffic law is not permitted with the ski roll in the street. Ok. Sorry, but... Ja. Che, yeah. You know this. I know. Oh, we know, yeah. Det var jo hyggelig å gjøre. Han bare presiserte at det var ikke lov, liksom. Det var greit. Treningen langs landeveien må avsluttes for dagen. Steinar er likevel fornøyd. Jentene har tatt veldig tak i teknikk på hver økt i går. Har arbeidsoppgaver og ser ut som de har løst mange ting. Det nærmer seg jo ganske kjapt nå, så vi har ikke så lang tid igjen, altså. Men det er ikke bare skytetrening og skiteknikk som er viktige detaljer å terpe på før sesongen. Våpene er viktig. I skiskyttemiljøet er dette omgitt med stor mystikk. Utøverne har mange par ski, men bare ett gevær. Jeg har hatt noen gode renn med denne, så den må jeg ikke miste eller ødelegge, for jeg klarer ikke å lage og kopiere den helt. Så det er liksom det kjæreste vi har. Giveret er på en måte nesten babyen til utøverne. Stokken blir veldig individuelt tilpasset. Så å skyte med en annen utøverstokk, det er veldig vanskelig, for du er så vant med din egen. Og den er liksom spesielt grepet, da passer akkurat til din hand. Prosessen for å skape det optimale våpenet for hver enkelt utøver er hemmelig. Våpene testes ut under alle tenkelige forhold. Også i eget kullerom, der bare landslagsledelsen har adgang. Hva kaller jeg, Egil? Nei, jeg er jo så varm. Jeg er ikke på kopen. Våpen og ammunisjon er helt individuelt tilpasset hverandre. Og ammunisjonen i ett gevær passer ikke nødvendigvis i et annet. Her har vi to våpen her. Tilfeldigvis Henrik og Elise sitt våpen. Og du ser at de har i utgangspunktet samme
helt samme ammunisjon, to forskjellige esker, men det er to forskjellige produksjonsnummer. Og da er det såpass kompleks at den funker i det geværet, og det funker i det andre. Gjennom hele året er det våpeneksperter som forbereder og vedlikeholder våpenene. Likevel kan ting skje med våpenene. Det er alltid et spenningsmoment. Hvor viktig det er at våpen er i orden, ble demonstrert da Ole Einar bommet på alt og endte helt sist i Rupolding. Ingen har vært oftere først enn han i skiskyttersammenheng. Her får han oppleve å være sist også. Ja, desidert sist! Trøbbel med geværet var årsaken. Siktet var ute av posisjon, trolig som følge av et slag i forkant av rennet. Nå er det sesongåpning på Sjusjøen. Dette er en viktig test før verdenscupen braker løs i Østersund og det virkelig alvoret starter. Emil Hegli Svensen er på plass. Men han har ikke kunnet trene for fullt på 14 dager på grunn av en virusinfeksjon han pådro seg i november. Jeg spiller Candy Crush da. Karrieren har skutt fart der. Når du er syk, så da får du ikke lov å være i nærheten av andre. Får ikke lov å spise middag med dem, for eksempel. Får ikke lov å bo på rommet med dem. Det er klart det er deilig de første 4-5 dager. Men når det begynner å bli sånn 10-12 dager, begynner å bli litt lei, da stanger hodet litt mer i veggen. Da. Når jeg endelig tilbake og har fått snø under skia, så det blir deilig å komme i gang nå. Emil er ikke i god nok form til å stille til den første konkurransen under sesongåpningen. Men vel så viktig er det å finne de optimale skiene for sesongen. Ja, det vi gjør nå er at vi nå har med oss en del nye ski ut på snøen. Og så prøver jeg med de mot de gamle som man har gått på fra før. Og prøver å sette karakter og sette skia opp mot hverandre. Emil er ikke helt fornøyd med skiene etter testingen. Det er mye fortere på gamle. Men jeg synes jo de nye farene er mye dårligere. Jeg har ikke sjans til å ligge bort på det. Men 5-20 det er ypar og 8-6 er klare vinner hvis jeg. Jeg får krangle inn i bilen og så bli enig til neste test. Det er ikke bare skiskytterne og apparatet rundt som har forventninger til VM-sesongen. Store deler av Norge vil følge VM i Kollen. Media følger skiskytterne med argusøyne. Nå er det duket for sesongens første store møte med pressen for skiskytterne. For de rutinerte utøverne er dette ren rutine. Tora har ikke klart å gi slipp på alt av skiskytting. Hun er fortsatt tilknyttet Skiskytterforbundet. Når Tora og Tiril møtes i denne sesongen, er de begge to i litt uvante roller. Jeg er nervøs. Du virker mer nervøs. Ja. Jeg er ikke noe å være nervøs for. Du, er det NRK Nett? Da skal du være NRK Nett. Nei, jeg bare passer på at de ikke bruker lengre tid de skal, sånn at det blir kortest mulig tid med presse eller for utøverne, for det er jo noen som har veldig lang liste med forskjellige medier de skal gjennom. Tiril følte hun fikk et brutalt møte med media, da det begynte å gå dårlig etter jubelen i debutsesongen. At jeg skulle stå for alle æren i skiskytterverden, at jeg skulle ta over etter Tora Berge, det synes jeg var sånn, hallo. De forventningene som skrudde opp mediamessig, det var ekkelt å forholde til. Spørsmålet er om hun er bedre forberedt i år. Så skal vi få fram Tiril Ekov. Det er litt treningssak for utøverne, for det er en ting er på en måte hva du sier selv, en annen ting er liksom hvis andre har meninger om din prestasjon. Og det å være utøver og klare å legge det der helt til side er litt kunst. Så du mener vi kan forvente oss litt mer av jentelag i år? Seff. Selvfølgelig. Hei, Tiril. Jeg tror kanskje bare jeg måtte gjennom det. For å lære meg hvordan norske medier opptrer og
hvordan jeg burde opptre. Bare kort intervju der, så skal du få sitte sammen med henne. Yes. Nå har jeg blitt litt bedre. Lære meg litt hvordan det fungerer. 75 dager igjen. VM nærmer seg. Det er her vi får første pekepinn på konkurranseformen til utøverne. Etter måneder med hardtrening og terping på detaljer, er det endelig tid for årets første renn. Jeg er bedre. Bedre fysisk. Kom igjen, Tiril! Heia, heia, heia! Så alle parametrene sier at det har gått bra i år. Sesongåpningen blir vellykket for Tiril, med en annen plass på sprinten og en tredje plass på fellesstart. Du er så jævlig morsom. Du er så rå. Det var ingen gang jeg lo som faen. Jeg bare... Du båneskjelen! Du knuser alle! Før VM i mars skal utøverne gjennom flere verdenscuprenn. Men i år er disse rennene kun steg på veien mot en toppform som skal være der når det er klart for VM på hjemmebane. Nå skal vi på første velcupen i Østersund. Så det ble jo ikke en 9-10 timers kjøretur. Kosa med litt kjøring, det er fint det. Nå stakk Ole langt bort på åkeren der for å pisse. Han har ikke skjønt at han har do i bilen enda. Treff det skuddet, så vinner du! Ja! For en start på sesongen, Ole Einar Bjørndalen! Ole Einar innleder sesongen i Østersund ved å vinne 20 kilometer. Denne uken vant Ole Einar Bjørndalen sin 95. verdenscupseier i en alder av 41 år. Så hvis det ikke skjer noe drastisk med klimaforhandlingene i Paris, så kommer snøen til å forsvinne før Bjørndalen. Det er kanskje hans største verdenscupseier noensinne. Nå blir det store spørsmålet om formen vil holde seg helt frem mot VM på hjemmebane. Jeg må være form i 2-3 dager i forkant av mesterskapet. Ellers så er det bare flaks at du treffer. Det er 2-3 som går gjennom nåløyet og treffer formen til mesterskapet, og dem lykkes. Sesongen har vært ustabil for samtlige norske utøvere. Men prestasjonene så langt spiller ingen rolle. Så sant formen treffer i Kollen. Kom liksom litt skjevt i gang. Vart pisset på for Kadd og var liksom ikke helt meg selv. Heldigvis har jeg den egenskapen da, at jeg kan vinne. Og uheldigvis så har jeg den egenskapen at jeg av og til er sykt revet. Nå føler jeg at jeg har funnet tilbake igjen til der jeg er, og når det går veien, så er du på pallen. Det er den følelsen jeg vil ha med videre. Oi, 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 oi! Johannes Thines Bø, best in show! For jentene er det store målet å lykkes på stafetten under VM. Og i Hochfilzen får de første pekepinn på hvordan det ligger an. Fikse my hair. Av en eller annen grunn så tror jeg at hvis jeg går med samme hårsleisen i de skirene som går bra, så kan det gjøre at det går bra neste gang også. Ja, men før så gikk jeg med flette alltid da. Men i skiskyting så er det to ting da. Enten så må du ha langt hår eller kort hår. Fordi når du går med gevær da, så henger det seg fast. Og så har man sånn flette eller noe sånt. Sånn som Tiril da, hun har fletten sin på venstre side ned her. Når du legger deg ned og skal skyte, så må ikke håret komme under bæresøylen da. Vi får se da, når jeg går mitt første dårlige skirenn med denne sveisen her. Da har jeg noe å skylde på. Sveisen. Har du gått grovt ned, Høyre? Nei. Nå bom over. Nå er Norge i trøbbel. Og ny bom, to runder på Norge. Fanny skyter seg bort og får to ekstra runder. Dette ødelegger vinnersjansene fullstendig. Jeg skulle ønske meg et individuelløp. Det gjør sånne dårlige serier, fordi jeg vet det går ut til å bli andre også. Vi vinner som et lag og tapper som et lag, og vi får bare jobbe videre. Nei, jeg får gjemme meg litt i dag nå etter det her. Men det kommer flere som vet det. Vi har jobbet bra det året her, og vi har de beste trenerne. Det beste støtteapparatet. Jeg har veldig lyst til at vi skal få som fortjent. Hvis vi hadde gjort det fantastisk bra frem til nå, så hadde vi lagt veldig press på oss selv.
Så jeg tror nå er vi i angrepsposisjon. Vi har ikke lykkes helt da. Jeg er så nærme at det en gang skjer det. Så da håper jeg på at det skal skje på VM i Oslo. Man skal ikke glemme, det er VM på hjemmebane. Det er annerledes enn et VM i utlandet. Det er en mental kombinasjonsidrett som du må takle både press på skytebanen og gå fort på ski. Da. Så det, ja, det er litt kompleks. Det hjelper ikke å bare komme inn i mesterskap og være i kanonform. Det må funke i huet også. Jeg er vanvittig sulten på det mesterskapet. Jeg gleder meg, ikke minst. Jeg gleder meg til den stemningen som er der. Jeg skal ta med all energien som folk ønsker å gi oss til start. Det er kanskje den eneste gangen jeg får oppleve mesterskap i Norge. Og det er et mål i seg selv å prestere foran venner og familie på hjemmebane. Det blir veldig, veldig stort, og jeg håper at jeg er i god form og at jeg kan være med å kjempe om medaljene. Da. Det som blir nytt er jo trykket mer rundt, og det skjer jo gang på gang. Utøvere som mislykkes totalt på hjemmebane skal liksom gjøre det store, og så går det skjeis. Jeg forbereder meg for å unngå det og få VM i Oslo på hjemmebane til å bli et mest mulig normalt mesterskap. VM i Oslo, da forventer jeg at det kommer mange mennesker å se på. Jeg forventer at jeg er i form. Jeg har jo lyst på en medalje. Får vi se da, om jeg klarer. Se på menneskehavet her. Det er masse mennesker ute i løypa. Og det er en stemning som er helt utrolig. VM på hjemmebane, det betyr veldig, veldig masse for utøverne. Mange får ikke engang sjansen til å prøve å vinne VM på hjemmebane. Ja, Skjelbreid. Følg med. Følg med, mine damer og herrer. Ladies and gentlemen, mine damer og herren! Ja! Har dere sett? Her kommer Mange Grete på sin lykkeligste tur, vil jeg tippe. Og nå reiser hele Holmenkollen seg, og det er norske flagg, og det er andre sett. Vil vi få oppleve øyeblikk som dette, også denne gang? Og her er verdens mester med det norske flagget. Et enormt press venter dem i Holmenkollen. De skal være forberedt. Blir drøm til virkelighet i Kollen? Det er nå det gjelder for våre gullhåp. Vi gir alt, ofrer alt.